Han kommer etter dere. Ja. Har vi noe godt å spise? Det er apekatt med unge. Filmer. Ja, jeg filmer. Er den oppe i søpla? Kul. Har vi noe digg? Jeg vet ikke, altså. Så en lille. Jeg filmer. Kommer en lille. Ja. Så kul. Jeg tror i hvert fall jeg vil noe.